Prestog til Fredrikstad, klar i spor 1. Det er klart man blir jo som et lite guttebarn igjen, så det her det er jo gøy. Jeg er nok tålmodig, jeg tror det. Dette er historien om en mann og en besettelse. Eventyret som beviser at det stadig er rom for kreativ galskap i det moderne samfunn. Det startet for 8 år siden, i kjelleren i Arne Børresens forrige bolig. Her boltret den største gutten i byen seg med sin detaljrike hjemmesnekra bane. Med en kjeller mer eksklusiv enn resten av boligen, hva hvis han en gang skulle selge? Ja, da vil jeg vel nesten annonsere modelljernbane med hus på, tenker jeg. Eller noe sånt. Og slik skulle det komme til å gå. Et Norge Rundt-innslag høsten 2003 forvandlet Arne og familiens liv fullstendig. Etter at innslaget gikk på lufta, lot ikke responsen vente lenge på seg. Den var overveldende. Det var det man kan si rødglødende telefon. Og i Arnes bustete hode begynte en vill, liten idé å ta form. Det ble et sånn der øyeblikkelig lynnedslag, så å si, hvor jeg tenkte at jøss, hvilken respons. Kan vi ikke starte på nytt og bygge et anlegg på et sted hvor det er folk? 2 dager senere var jakten på hus i gamlebyen i Fredrikstad alt i gang. Året etter var bygården kjøpt, og arbeidet med drømmen om Nordens største modelljernbane i ferd med å realiseres. Det er et møysommelig prosjekt. Hjelpen fra den frivillige gjengen er uvurderlig, skal anlegget bli ferdig i tide. Det er liksom hele tida idealismen som driver verket, og jeg har jo en sånn krets rundt her som kommer innom når man har tid og lyst og er med på å bygge det opp. Og ikke alt må kjøpes. Mye kan enkelt lages selv. Hønsenetting, lim og dopapir for eksempel er unnværlig i en togbane. Så får jeg det her inn i fingrene, så kan du bli raskere fjellbygger enn et hvilket som helst pukkverk. Arne setter bokstavlig talt spor etter seg i hjembyen. Et par år er gått, og anlegget begynner å ta form. Ja, for å få da enhver levende organisme ut av den støpesanda som vi bruker til jernbanebygging, så må sanden faktisk stekes. Problemet er bare at langpanna er husets eneste, knabbet fra konas kjøkken. Den er mor sin, så hun er ikke helt begeistret for disse sandkakene som hun spøkefullt kaller det, men det blir en ny panne nå. Stekt sand med innslag av marinert lørdagskylling gir riktig ferniss. Og så skal det våres i li og fjell. Med et apparat som skaper statisk elektrisitet, spirer mikrogresset i løpet av millisekunder. Men hjemme i huset har kona måttet finne seg i å vente litt på sluttfinishen. Det ble mye modelljernbane de siste 5 årene, men nå fikser vi det og litt på kjøkkenet, så tenker jeg det blir bra. Det er morsomt å se at han har fått det til, at det har kommet så mye folk og at det har blitt en suksess. Men det kommer ikke gratis. For det koster å være modelljernbanedirektør. Arne har en 5-6 jobber for å få hjula til å gå rundt. En av dem på en tid på døgnet få misunner ham. Ta en tidlig opp. Ja, det er sånn at innimellom så leverer jeg ut noen aviser tidlig om morgenen. Jeg syns jo det å levere ut avis for så vidt er en like viktig jobb som å lage innholdet. For dette avisbudet leverer pussig nok sine egne reportasjer på døra til leseren.
Døgnet skulle nok hatt noen flere timer for åttebarnsfaren som har vært journalist i lokalavisa Demokraten i over 30 år, og som charterbåtskipper på egen skute i skjærgården sommerstid. Når du skal pynte deg, da det sko fra utstillingsdokka i museet? Ja, man tager det peneste man har for en spillanledning. September 2010. Den store åpningsdagen. Vi får snakke om det. Vi skal bare ordne et par småting. Ja. De frivillige legger siste hånd på verket. Herved erklærer jeg modelljernbanesenteret for åpnet. Prosjektet har ikke en krone i støtte. Med 9,5 millioner i gjeld og en solidarisk inngang på 30 kroner er anlegget avhengig av godt besøk. Jeg har ikke greid å forestille meg at det skulle bli så stort og så flott. Jeg har ikke tid til å gjøre det, så jeg finner at noen andre har gjort det, så kan vi se på. Hva synes dere? Jeg synes det kult, for det så mange sånne små mennesker som står utenfor bygningen og sånn. Kilometer med bane, flere tusen hus, hundrevis av vogner og en hel skog av trær. I Arnes fantasiverden går alt på skinner, med mye glimt av humor. Det gjort et nummer av hver minste detalj. Denne gutten har tunnelsyn når det gjelder tog. Og har allerede løst billett til fremtiden. Ja, her ser vi da starten på byggetrinn 2 i Gamlebyen modelljernbane. For med kjøpet av bygården vegg i vegg blir senteret snart nesten dobbelt så stort. Ta plass, dørene lukkes. Toget har ikke gått. Nei da, vi med tog igjen da.